Med oss i studio i kveld har vi også Kirsten Karbøl. Og Kirsten Karbøl, hva er det som skal skje i neste uke? I neste uke da skal vi starte opp med kreftaksjon, vårens kreftaksjon, som vi har hatt nå i mange år. Og i år som ellers på våren så heter den Liljer for liv. Og det skal selges pins, som også er i ferd med å bli et samleobjekt. Så vi håper at dere støtter opp og kjøp når selgerne kommer på døra. Du, Kirsten Karbøl, hva er det, hvilke folk er det som skal gå rundt og selge dette her? Ja, vi har verdens beste selgere. I år som alle, eller i 6-7 år før, så er det elever her fra skolen. Jaha. Som selg. Ifra Valnesfjord sentralskole. Ja, det er 5. klasse som kommer nå rundt, og det er stort sett 5. og 6. klassinger jeg har brukt. Og de er enestående positive og veldig flinke og går helhjertet inn for saken. Så det er en viktig sak, dette her med kreft? Det er en veldig viktig sak, og ungene ser også at det er en veldig viktig sak. Og alle føler at dette er noe de må gjøre en innsats for. Pengene i år skal i vesentlig grad gå til et omsorgssenter i Bodø for pårørende og kreftpasienter. Takk for det, Kirsten Karbøl.